Hei, og velkommen til enda et webinar I serien om kartlegging etter Miljødirektoratets instruks. Vi skal straks gå I gang med dagens webinar. Bare en liten introduksjon først fra meg. Mitt navn Magnus Voie. Jeg skal være moderator for sendingen I dag. Og så skal jeg ta litt praktisk før vi kommer I gang igjen, som vanlig. Vi har en fane på høyre siden her, der vi... mulighet til å skille mellom chat og spørsmål. For generelle kommentarer og om selve webinaret og tekniske spørsmål, så gjerne legg det inn I chatten, mens vi helst ser at at dere bruker spørsmålsfanen hvis det spørsmål til presentatørene som skal komme og prate etterpå. Og årsaken til det at vi ser at det kommer generelt mye spørsmål inn. Sist gang rakk vi ikke å svare på alt heller, og da det en fordel at vi kan svare på spørsmål I en prioritert rekkefølge. Og det da muligheten til å stemme opp spørsmål som har kommet inn, hvis du ønsker å få svar på det samme. Og det vil øke sannsynligheten for at vi faktisk rekker å svare på det på kamera, og sånn at også blir med på opptaket. Sist gang så rakk vi som sagt ikke å svare på absolutt alt, så der vil det jo komme spørsmål på e-post ettersendt. Og det har du fortsatt ikke kommet til, men det straks på vei. Som sagt, det her går også I opptak, og det vil bli tilgjengelig direkte på e-post, man får lenke tilsendt. Og så vil det også bli lagt på en egen... spilleliste I kanalen til Miljødirektoratet på YouTube. Så med det så skal jeg sette over til Idun som skal ta dere videre I dag og vise og snakke først. Vær så god, Idun. Tusen takk. Jeg heter da Idun Skjetne og jeg jobber I Miljødirektoratet I seksjon for miljøovervåking og kartlegging og jeg skal holde dette webinaret I dag sammen med Solveig Børve Hovdal, som jobber I samme seksjon som meg. Så hjertelig velkommen til dette tredje webinaret I en serie på 5 webinarer om kartlegging av naturtyper på land. Målgruppen for webinaret I dag dere som kartleggere og som skal kartlegge med Miljødirektoratets kartleggingsinstruks I år. Og som titlen indikerer, så skal vi I dag ha fokus på endringer I instruksen fra I fjor til I år. Så vi skal ikke gå gjennom alle detaljene I instruksen, men fokusere på endringene. Og så vil også Solveig ta opp noen utvalgte andre deler av instruksen mot slutten av presentasjonen, og så gå litt gjennom praktisk informasjon som nyttig for dere som skal kartlegge I år. Hvis du ny kartlegger som ikke fulgte den webinarserien som vi holdt I fjor, så anbefaler vi at du først ser opptak av et webinar vi holdt I fjor som hadde titlen «Kartlegging av naturtyper. Hvordan kartlegge etter Miljødirektoratets instruks». Og det da et 2 timers langt webinar som går mer grundig gjennom alle de ulike delene av kartleggingsinstruksen. Og det webinaret det finnes I opptak på Miljødirektoratet sin YouTube-kanal, og det også lenket til via nettsidene våre. Og for dere som nye kartleggere, så forutsetter vi også at dere har sett det forrige webinaret som vi holdt I denne her webinarserien, altså fra forrige uke, som da var en introduksjon til Miljødirektoratets instruks, og det ligger også ute I opptak. Jeg skal starte med å si litt om den prosessen som ligger bak endringene som gjort I kartleggingsinstruksen fra I fjor til I år, og da skal jeg både si litt om hvordan vi har fått innspill til instruksen, litt om omfang av de innspillene vi har fått, og også hvordan de innspillene blitt vurdert. Den viktigste kilden til innspill til endringer I kartleggingsinstruksen jo dere kartleggere, og I fjor så var det
135 personer som kartla med instruksen og vårt digitale kartleggingsverktøy NINAP. Og vi I Miljødirektoratet, vi har jo da bedt om innspill fra dere gjennom en evalueringsundersøkelse og en evalueringssamling som vi holdt høsten I fjor. Så de aller fleste innspillene vi har fått, de kommer derfra. Og så har vi I tillegg fått noen innspill gjennom året I fjor, da igjen primært fra dere som kartleggere, men også statsforvalteren har bidratt med noen innspill. Så totalt så kom det da omtrent inn cirka 100 innspill om endringer til kartleggingsinstruksen. Og den tabellen som dere ser her, den viser hvordan innspillene fordeler seg på ulike temaer. Og innspill som gjelder NIM-systemet, de ikke inkludert her, men de ble samlet og sendt til Artsdatabanken, som har ansvar for NIM-systemet og utvikling av det. Og jeg skal ikke gå gjennom alle innspillene her, men jeg har tatt med den tabellen for å vise litt av bredden I innspillene som kom, og også at det noen temaer som peker seg ut med flere innspill enn andre, som for eksempel naturmangfoldsvariabler og tilstandsvariabler som dere ser har fått mange innspill her. Og hvis vi fordeler innspillene på de ulike naturtypene og hovedøkosystemene, så ser vi at det var flest innspill for skog og seminaturlig mark. Og så det jo også sånn at det stor forskjell på hvor store endringer I instruksen de ulike innspillene vil medføre. Her det alt fra mindre tekstlige endringer til større endringer som å legge til nye naturtyper I instruksen og endringer I definisjon av eksisterende naturtyper. Når det gjelder omfang av endringer I instruksen fra I fjor til I år, så har vi prioritert å holde instruksen så stabil som mulig. Og det fordi at de som skal bruke data fra kartleggingen har behov for at resultatene blir så like som mulig fra år til år. Men der kartleggingen har gitt ny kunnskap som tilsa at det var nødvendig å gjøre endringer nå, så har vi gjort det. For omtrent halvparten av de innspillene som kom inn, så ble det konkludert med at vi ikke fulgte opp de videre I år. Eksempler på begrunnelse for det var at et innspill allerede var vurdert tidligere, eller at innspillet ville medføre en såpass stor endring at vi vil vente til en senere og eventuelt større revisjon av instruksen med å følge opp. Og så det også sånn at innspill som tidligere vurdert av eksperter, de sendte vi ikke til eksperter for vurdering på nytt I år. Men den andre halvparten har vi da fulgt opp videre. En del av de innspillene var såpass små at vi har vurdert at det ikke ville medføre store endringer I instruksen, og at det ikke var nødvendig å involvere eksperter I de vurderingene, men innspill som ville få faglige endringer I instruksen, de har vi involvert eksperter I vurdering av. Og det da omtrent 26 innspill som eksperter har vært involvert I å vurdere. Og da har vi brukt eksperter på de ulike hovedøkosystemene, som også har da vært med å utarbeide faggrunnlaget for kartleggingsinstruksen. Så det da forskere fra NINA, NIBIO og NTNU Vitenskapsmuseet. Og vi har hovedsakelig brukt dem ved at vi I Miljødirektoratet har laget forslag til oppfølging av de konkrete innspillene, som så ekspertene har gitt sine tilbakemeldinger på. Og siden det da var flest innspill til hovedøkosystemene skog og seminaturlig mark, så det også for disse at vi I størst grad har involvert eksperter.
Totalt så ble det gjort 46 endringer i instruksen fra i fjor til i år, og vi har da publisert en fagmelding på nettsidene våre som oppsummerer de endringene, og hvor det også følger med en endringslogg som beskriver de endringene som gjort i instruksen fra i fjor. Men den endringsloggen viser jo ikke oversikt over hvilke innspill som vurdert, men ikke fulgt opp videre i år, så vi kommer også til å sende ut en oversikt over alle innspillene og vurdering av de til dere som har deltatt på det webinaret her i dag. Så det vil dere få tilsendt i etterkant på e-post, og det vil også bli gjort tilgjengelig via vårt arkivsystem. Og så vil vi gjerne minne om at hvis dere finner feil i instruksen, så husk å melde fra til oss så fort som mulig, så vi har mulighet til å rette opp det. Før jeg går videre til de konkrete endringene vi har gjort i instruksen, så skal jeg si litt om revidering av instruksen fremover. Selve opplegget for kartleggingen jo nå i stor grad stabilt, og instruksen har også vært i stor grad stabil de siste årene. Og det forventer vi også en stabil instruks i stor grad til neste år. Men når det sagt, så vil vi jo selvfølgelig vurdere om det behov for endringer i instruksen når det foreligger ny kunnskap. Og i tillegg til de innspillene vi får fra dere som kartlegger, så pågår det jo flere prosesser og prosjekter som kan gi ny kunnskap, og da påvirker vårt arbeid med instruksen fremover og gi behov for oppdateringer. Og da har jo Artsdatabanken en viktig rolle i mange av disse. Så for eksempel for naturtyper i skog så forventer vi ny kunnskap fra Skogdynamikkprosjektet, som et prosjekt som Miljødirektoratet og Landbruksdirektoratet finansierer og i sin tid ba Artsdatabanken initiere. Og det jo et prosjekt lagt opp i flere faser, men hvor vi nå i år får konkrete resultater fra prosjektet som da skal implementeres i NIN på sikt. Men akkurat når resultatene klare til å tas i bruk i kartlegging, det litt for tidlig å si på nåværende tidspunkt. Og så vet dere også at NIN-systemet under revisjon, og versjon 3, NIN 3.0, forventet mot slutten av 2023. Norsk rødliste for naturtyper, den utgjør også et viktig kunnskapsgrunnlag for instruksen, og vil jo da etter hvert komme i en ny utgave. Den revideres med femårige intervaller, og forrige utgave kom jo i 2018. Og tilsvarende så kommer også Artsdatabanken med oppdatert utgave av Norsk rødliste for arter mot slutten av dette året. Sånn at de av innspillene som kom inn i 2020, og som vi vurderte at utgjorde en for stor endring til at vi valgte å gå videre med dem til årets instruks, de har vi da tatt vare på, sånn at de kan vurderes igjen til senere når vi vurderer behov for større endringer i instruksen. Da skal jeg gå igjennom mer om de konkrete endringene vi har gjort i instruksen. Jeg skal starte med å vise kartleggingsinstruksen. Den ser sånn her ut, og dere kan da laste den ned fra nettsidene våre. Vi har valgt å beholde det forsidebildet fra i fjor, og vi har også fjernet årstall fra titlen. Og det har vi gjort for å indikere at den instruksen ikke vesentlig endret fra i fjor. Men versjonsdato, det står fortsatt på framsiden, og den vil bli oppdatert hvis vi gjør mindre justeringer og feilrettinger i instruksen. Sånn. Da starter jeg med kanskje den største endringen, som at vi har lagt til to nye naturtyper i instruksen, og da for hovedøkosystem skog.
Det er borenomoral regnskog uten barrfrødominans, og det er frisk lovgjort furuskog. Så totalt så er det nå 111 naturtyper som er beskrevet i kartleggingsinstruksen. Og da skal jeg starte med å gå gjennom borenomoral regnskog uten barrfrødominans, som da er vurdert av eksperter å oppfylle utvalgskriteriet naturtype med sentral økosystemfunksjon. Det er allerede en borenomoral regnskog i instruksen, den rødlista naturtypen C4 borenomoral regnskog, men den er da definert med barrtredominans. Og vi oppfatter at det er enighet i fagmiljøet om at det kravet om barrtredominans ekskluderer en del av det som er anerkjent som borenomoral regnskog. Så derfor så er det lagt til en ny naturtype i instruksen som tilsvarer den rødlista typen, men da uten dominans av bartrær. Den er definert med de kartleggingsenhetene i hovedtype T4 fastmark skogsmark, som har den laveste uttørkingsfaren, altså uttørkingsfare A og B. Og i tillegg så er det jo en del variabler og inngangsverdier som må være oppfylt. Så det skal være ingen eller svært liten uttørkingseksponering. Den skal befinne seg i sterkt eller klart oseanisk seksjon og i borenomoral eller sørboreal zone. Og så skal det altså være mindre enn 50% dekning av bartrær i treskiftet. Så for denne så er det altså den rødlista typen borenomoral regnskog som er viktigst forvekslingstype, men de skilles da på det dominans av bartrær. Og her er det da eksperter fra NIBIO og NINA som har vært med og bidratt i vurdering av denne typen, hvor en ekspert fra NIBIO har hatt hovedansvar. Når det gjelder metodikk for lokalitetskvalitet, så er den lik som for den rødlista typen, så jeg skal ikke gå gjennom det i detalj. Men det er lagt inn noen nye arter i listen over habitatspesifikke arter, som dere ser her. Og det er da snakk om 10 arter av lav, så de fleste er også på rødlista. Så vil dere også se at i den listen over habitatspesifikke arter, så er det skilt mellom fattig og rik utforming av typen. Og selv om det er oppgitt i listen her som et hjelpemiddel, så skal det ikke skilles mellom fattig og rik utforming når dere utfigurerer denne typen. Og hva som menes med fattig og rik i denne sammenhengen her, det er nærmere beskrevet i en rapport fra Miljøfaglig utredning fra 2018, som det er da referert til i instruksen. Så det var da borenomoral regnskog uten barrdominans. Så da skal vi gå over til den andre nye naturtypen, som er frisk lovgjort furuskog. Og den er da også vurdert av eksperter å oppfylle utvalgskriteriet naturtype med sentral økosystemfunksjon. Og dette er en naturtype vi tror er sjelden, og som det kom innspill om for første gang i fjor. Og denne nye naturtypen, frisk lovgjort furuskog, den er snevert definert med kun én kartleggingsenhet, T4C3, lovgjort skog, og på denne uttørkingsfaren her så forventer vi å finne mest gran, men denne nye naturtypen er da definert med dominans av furu i treskiktet. I tillegg så skal det da være naturskog eller skog i hogstklasse 4 eller 5. Og det finnes da en lignende type for gran i instruksen som heter C10 gammel lovgjort granskog, men den er enda snevrere definert igjen, og da definert med dominans av gran. Og det som er oppgitt som viktigste forvekslingstype for frisk lovgjort furuskog, det er
C5-2 frisk kalkfureskog, men den kalkfureskogen har da høyere kalkinnhold og skilles på innslag av kalkarter som rødflangere og har også lite lyng. Og det da oppgitt av i de rikeste områdene så kan disse her to typene opptre i tette mosaikker. Og igjen så det da eksperter fra Nibio og Nina som har bidratt til vurdering av denne nye naturtypen her, men da en ekspert fra Nina som har hatt hovedansvar. Når det gjelder metodikk for lokalitetskvalitet så den basert på andre typer som ligner, men som dere ser her så den listen over habitatspesifikke arter, den veldig kort og inkluderer kun tre arter av sopp, og det skyldes da kunnskapsmangel. Så derfor så også de grenseverdiene for habitatspesifikke arter for vurdering av naturmangfold, de satt veldig lavt. Da skal jeg gå videre til to naturtyper som har fått endret sin definisjon i instruksen, og da på bakgrunn av innspill fra dere kartleggere og også vurdering fra eksperter. Først høstingsskog, hvor vi da har utvidet kravet til treskiftsdekning fra 75% til 100%. Og bakgrunnen for det da tilbakemelding om at en del høstingsskog falt utenfor definisjonen som den var tidligere, fordi den var i gjenvekst og hadde en treskiftsdekning over 75%. Den andre naturtypen som har fått endret sin definisjon en skogstype i våtmark, rik gråord sumpskog. Og der hadde vi fått tilbakemelding om at svartvier og setevier vokser i de samme arealene som gråord, og til dels erstatter gråord i Nord-Norge. Så her derfor storvier, altså Salix myrsinifolia, lagt til som definerende treslag i definisjonen, og det da de to underartene svartvier og setervier som aktuelle i treskiktet. Jeg skal nå gå videre til flere endringer vi har gjort i kartlegging av boreal hei, som skal gi en mer effektiv kartlegging av denne naturtypen. Og da har vi involvert eksperter på hovedøkosystem seminaturlig mark fra Nibio i disse vurderingene. For det første så har vi endret kartleggingsmålestokken, og den da endret fra målestokk 1 til 5000 til 1 til 20000. For vurdering av tilstand så har vi også gjort en endring. Vi har endret grensen for hva som havner i kategori svært redusert tilstand basert på variabelen 7RABH, rask suksesjon, og da da trinn 3 flyttet fra dårlig tilstand til svært redusert tilstand. For naturmangfold så har vi også gjort to endringer. Det satt større krav til størrelse under naturmangfold, og her har vi da oppjustert grenseverdiene, sånn at de i tråd med det som gjelder for naturtypen kystlynghei. Til slutt så har vi også endret grenseverdi for oppgradering fra moderat til stort naturmangfold, basert på rødlistearter i kategori nær trua, som da endret fra minst 1 til minst 2 arter. Når det gjelder minste areal for naturtyper, så det endret for 3 naturtyper fra i fjor. For naturtypen rik, åpen, sørlig jordvannsmyr, så har vi senket minste areal fra 1000 til 500 kvadratmeter.
For to naturtyper I hovedøkosystem fjell, så har vi derimot økt minsteareal, og da fra 250 til 1000 kvadratmeter, og det gjelder da for kalkrik og intermediær fjellhei, leside og tundra, og for kalkfattig og intermediær rampe. Nå har jeg gått gjennom de viktigste endringene som vi har gjort for spesifikke naturtyper. Vi har også gjort noen endringer, noen få endringer I den generelle delen av kartleggingsinstruksen. Og da primært for retningslinjer for de tekstlige beskrivelsene av tilstand og naturmangfold. Og der har vi lagt til noen tillegg I de retningslinjene som skal sikre brukere av data bedre informasjon om de kartlagte lokalitetene I de tekstene. For det første så for våtmarkslokaliteter, der bare en del av et større myrkompleks innenfor definisjonen av naturtyper etter Miljødirektoratets instruks, så skal det spesifiseres I den tekstlige retningslinjen. Det spesifiseres I teksten, mente jeg. Og da har vi lagt til en standardsetning som kan brukes, som da at myra en del av et større myrområde, men bare deler av myrområdet tilfredsstiller definisjonen til en naturtype etter Miljødirektoratets instruks. Vi har også lagt til at for skogstyper, både da fastmark og våtmark, så skal det spesifiseres I teksten hvilket treslag som mest vanlig I polygonen. Og det også lagt til I den eksempelteksten for kalkfuruskog, som dere ser her på lysbildet. Så avslutningsvis under tilstand så står det her nå at furu definerende treslag. Nei, vanligste treslag. Og til slutt så har vi også angitt noen standardsetninger som skal brukes for lokaliteter der rødlistearter inngår I vurdering av naturmangfold, men hvor det ikke gjort funn av rødlistearter. Så for lokaliteter der alle kategorier av rødlistearter satt I null, og hvor det heller ikke tidligere kjente forekomster, så har vi lagt inn en standardsetning som dere ser her markert på lysarket under naturmangfold. Ingen rødlistearter ble registrert, og ingen rødlistearter kjent fra før. Og tilsvarende så det også lagt til en sånn standardsetning for lokaliteter uten funn av rødlistearter, men der det tidligere forekomster som ikke gjenfunnet, og hvor det vurdert at den artsforekomsten sannsynligvis forsvunnet, så det også lagt til en standardsetning som brukes for det. Når det gjelder andre endringer I instruksen, så de såpass små at vi ikke bruker tid på å gå gjennom de her nå, men en sånn kort oppsummering, så det lagt til noen få nye variabler for spesifikke naturtyper. For eksempel så har systlinghei fått lagt til en ny endir-variabel for systlingheias utviklingsfaser for å kunne si direkte om bygge- og eller pionerfasen til stede. Vi har også gjort noen mindre endringer I variabler for å rette opp metode. For eksempel lagt til nulltrinn for endrer variabler for antall kartleggingsenheter og antall menneskeskapte objekter. Og resten av de endringene vi har gjort da mindre feilrettinger, presiseringer og språkvask som dere da finner I endringsloggen. Så da var jeg ferdig med å gå gjennom det vi hadde tenkt å si om endringene I instruksen. Og I siste del nå da, så skal Solveig gå gjennom noen utvalgte deler av instruksen som vi ser behov for å ta opp litt spesielt, og også komme med litt praktisk informasjon for dere som skal kartlegge I år.
Og så vil vi til slutt ha tid for noen spørsmål. Så vær så god, Solveig. Takk. Skal vi se, får jeg opp presentasjonen min, Magnus? Takk. Ja, da skal jeg starte med å si litt om navn på naturtyper. Vi vet av erfaring at navn på naturtypene kan skape litt forvirring og gir ikke alltid et fullstendig inntrykk av innholdet I naturtypen. Og noen eksempler på det rik gråord sumpskog, der storvier nå også inkludert, som definerer en treslag, I tillegg til gråord, men vi har ikke endret navnet på typen. Og et annet eksempel gammel høgstaude gråordskog, som inkluderer skog I hogstklasse 4 I tillegg til hogstklasse 5 og naturskog. Og den inkluderer også kartleggingsenheten T4C3 lågurt skog I tillegg til T4C18 høgstaude skog. Så derfor det viktig at dere leser NIN-definisjonene av naturtypen nøye, både med tanke på hvilke kartleggingsenheter og hvilke beskrivelsesvariabler som inngår. Så vil vi samtidig nevne at de tekstlige beskrivelsene av naturtypene som dere finner I instruksen, de ment for å være til hjelp for dere som skal kartlegge og for brukere av data. Og siden de tekstene her beskriver typiske utforminger av naturtypen, så kan dere oppleve å finne lokaliteter som avviker noe fra den tekstlige beskrivelsen, men som likevel oppfyller NIN-definisjonen til naturtypen. Så da det alltid NIN-definisjonen som skal ligge til grunn for utfigurering. Så har vi sett en del feil I bruk av variabelen MDIR PRSS, altså andel liggende død ved som sterkt nedbrutt. Den brukes I vurdering av naturmangfold. Den her var ny I kartleggingsinstruksen I fjor. Og variabelen her den brukes ikke som de andre sekundære variablene. Og vi skal derfor gå gjennom hvordan den variabelen her fungerer. Så MDIR PRSS det en sekundær følgevariabel for liggende død ved og brukes for å registrere hvor mye av tilstedeværende liggende død ved som sterkt nedbrutt. Og den inngår I 9 naturtyper I skog. Så den fungerer sånn at en først skårer variabelen liggende død ved, og så vurderer en hvor stor andel av veden som sterkt nedbrutt, og eventuelt nedgraderer skåren for den primære naturmangfoldvariabelen liggende død ved. For eksempel, dersom liggende død ved ble skåret til stort, men at andelen som var sterkt nedbrutt var under 20% eller over 80%, da skal liggende død ved nedjusteres til moderat. Og etter at du har vurdert og eventuelt justert skåren for liggende død ved, da må du sette en samlet skår for naturmangfold ut fra de primære variablene. For eksempel så vil en lokalitet som skåret til stort, basert på forekomst av rødlistearter, også få stort naturmangfold totalt, selv om følgevariablen fører til en nedjustering av skår på liggende død ved fra stort til moderat. Så Idun var allerede innom at det lagt til noen tillegg I retningslinjene for tekstlig beskrivelse av tilstand og naturmangfold. Men vi vil også si litt generelt om retningslinjene for de tekstlige beskrivelsene.
Så de tekstlige beskrivelsene av tilstand og naturmangfold, de vil være viktige for brukere av data, og vi kan ikke regne med at alle brukere kjenner terminsystemet. Så for mange så vil det være de tekstene her som formidler hvilken tilstand og naturmangfold en lokalitet har, og hvorfor lokalitetskvaliteten er som den er. Og derfor så er det viktig at tekstene er skrevet på forståelig og godt språk, og tekstene skal først oppsummere informasjon som er registrert i form av variabler. Hva er det som gjør at tilstanden vurderes til god eller eventuelt dårlig? Deretter så kan supplerende informasjon inkluderes, som for eksempel hvor fremmedartene er utbredt, eller hvor lenge siden det er en kystling hei var brent. Og dersom lokaliteten er kuttet av prosjektgrenser, så skal dette nevnes i beskrivelsen av naturmangfold, da dette kan ha betydning for skåren. Og så er det en del informasjon som ikke skal inngå. Det er usikkerhet, fordi det beskrives i et eget felt. Vurdering av forvaltningsverdi skal ikke inngå her, for det fastslås av ulike regelverk. Og råd om skjøtsel, hensyn og restaurering skal heller ikke inngå. Og i vår gjennomgang av data fra kartlegging så ser vi at det er stor variasjon i bruk av feltet usikkerhet. Og det kan være flere grunner til de forskjellene her. Og det kan vi diskutere nærmere, for eksempel på kalibreringssamlinga. Men vi vil likevel trekke fram de retningslinjene som instruksen gir for bruk av feltet usikkerhet. Så det er altså et eget felt inni en app for å angi usikkerhet, som blir publisert sammen med data fra kartlegginga. Og retningslinjen er at det skal settes ja for usikkerhet dersom det er knyttet stor usikkerhet til identifisering av naturtypen. Det brukes også hvis det er usikkerhet knyttet til plassering av lokaliteten langs en variabel som blir utslagsgivende for lokalitetens tilstand eller naturmangfold. Og markeringen av usikkerhet må følges av en beskrivelse som også forklarer grunnen til usikkerheten. Og dette kan for eksempel være hvis det er på grunn av fremkommelighet eller hensyn til kartleggers sikkerhet er gjort en avstandsbedømming. Feltet usikkerhet det skal ikke brukes til å angi iboende usikkerhet i kartleggingen. For eksempel usikkerhet om alle relevante arter er funnet, med mindre det spesielle forhold som har gjort artskartleggingen spesielt krevende. I lokaliteter med naturtyper så skal det registreres artsforekomster av karplanter, moser, lav og sopp som inngår i vurdering av naturmangfold. Dette inkluderer rødlistearter, habitatspesifikke arter, kalkindikatorer, unisentriske og bisentriske arter. Nye observasjoner av aktuelle rødlistearter, de skal registreres som artsobservasjoner. Tidligere dokumenterte rødlistearter skal også inngå i vurdering av lokalitetskvalitet. Men for å få for en mest mulig lik kartlegging, så er det vurdert at det er arter som er dokumentert som skal vektlegges. I tillegg så skal det registreres forekomster av fremmede arter. Dette inkluderer fremmede arter i kategoriene potensielt høy risiko og svært høy risiko fra fremmedartslista fra 2018. Forekomster av fremmede arter de inngår ikke direkte i vurdering av lokalitetskvalitet, men inngår gjennom vurderingen av fremmedartsinnslag. Altså variabelen 7FA.
habitatspecifika arter registreres ikke som artsobservasjoner I seg selv, men forekommende arter fra naturtypens artsliste skal telles opp I lokaliteten, og antallet registreres som en variabel I NINEP. Og det her ment som et tidseffektiviserende tiltak, at det ikke krav om å registrere artene som inngår. Og merk også at habitatspesifikke arter ikke skal brukes som grunnlag for utfigurering av naturtypen. I Miljødirektoratet sine egne kartleggingsoppdrag så det I tillegg spesifisert hvor stor andel av tida som skal brukes til artsregistreringer, og det satt til mellom 10 og 20%. Artsregistreringene de må eksporteres fra Arter-appen og leveres til Artsdatabanken sin infrastruktur. Og alle kan bruke Arter-appen, men man må selv ta ansvar for å levere artsregistreringene. Og dere vil få mer informasjon om arter og innlevering av artsdata på webinar om tekniske verktøy. Naturtypedataen de leveres gjennom NINWEB, og før data sendes til godkjenning, så må kartleggerne utføre en kvalitetssikring av data, som blant annet innebærer en variabelsjekk og sjekk av tilstand og naturmangfold. Kartleggerne sendes inn sine egne data til godkjenning, men det nøkkelpersonene som har et overordnet ansvar for datakvaliteten. Oppdragstakere skal også ha beskrevet tiltak for kvalitetssikring i en egen opplæringsplan I leveransen. Og Miljødirektoratet utfører også en teknisk kontroll av dataen og godkjenner dem dersom de I samsvar med instruksen. Så I vår karttekniske etterkontroll så sjekker vi blant annet det som opplistet her. Det som nytt I år sjekk av tilstand og naturmangfold som kommer I NINWEB. Denne sjekker om score for tilstand og naturmangfold satt riktig basert på de registrerte variablene. Så sjekken skal fungere som et hjelpemiddel I kartleggerens interne kvalitetskontroll. Og den funksjonaliteten her, den ny, og selv om vi har testet den ut før kartleggingssesongen, så kan den fortsatt inneholde feil. Så det viktig at dere melder fra om eventuelle feil til oss, slik at vi får rettet dem opp. Og en sjekkliste over hvilke elementer vi sjekker, det finner dere på våre nettsider. Og den sjekklista her også ment for bruk I firmaen sin interne kvalitetskontroll før data sendes til godkjenning. Og data som vi finner feil I, den blir sendt tilbake til kartlegger og må rettes opp før vi kan godkjenne og publisere data. Og publiseringen av data det skjer tilnærmet umiddelbart etter at dataen I kartleggingsområdet godkjent av oss. For en del kartleggingsoppdrag, for eksempel I forbindelse med konsekvensutredninger, så det behov for rask tilgang på kvalitetssikret data fra kartleggingen. Så Miljødirektoratet utfører derfor kvalitetssikring av innsendte data til faste datoer gjennom kartleggingssesongen. Og da må vi varsles på e-post hvis vi skal sjekke data til en av de datoene her. Og vi sjekker kun data som vi har fått beskjed om at ferdig. Og kvalitetssikring I forbindelse med leveringsfrist for Miljødirektoratets egne oppdrag kommer I tillegg. Så det viktig å merke seg at leveringsfrist for kartleggingsdata kan variere mellom kartleggingsoppdrag.
For eksempel så har Miljødirektoratet leveringsfrist den 23. november I våre egne oppdrag. Men andre oppdragsgivere kan ha tidligere eller senere frister enn det her I sin oppdrag. Men ingen oppdrag kan ha senere frist enn 14. januar 2022. Da må alle data I Miljødirektoratet sin database være ferdigstilt og sendt inn til godkjenning. Så de oppdragene som leverer inn data til den fristen her vil få dataen kvalitetssikret etter 14. januar 2022. Kartleggerne de får kurs I kartlegging etter instruksen gjennom den webinarserien her. Og deltakelsen obligatorisk for nøkkelpersoner, men vi anbefaler alle kartleggere å følge den. Og I Miljødirektoratet sin oppdrag så stiller vi krav om det her til alle kartleggere. Så arrangerer vi også en kalibreringssamling for nøkkelpersoner 10. til 11. juni. Samlingen den foregår normalt I felt, men på grunn av koronasituasjonen så blir det en digital samling I år. Vi anbefaler at hvert oppdrag representert med minst en nøkkelperson på samlingen. Det en plassbegrensning her på 25 personer, og alle nøkkelpersoner kan melde seg på, men vi fordeler plassene etter størrelse på oppdragene. Og vi har lagt ut info om det her på nettsiden våre om samlingen og inkludert lenke til påmelding. Det som nytt I år at Miljødirektoratet har satt ut arrangeringen av samlingen som et oppdrag til kartleggingsfirma. Og vi har lyst ut en konkurranse om det her I den dynamiske innkjøpsordningen som også brukes I anskaffelse av Miljødirektoratets kartleggingsoppdrag. Og fristen for å levere tilbud det I dag, så vi vet enda ikke hvem som har fått oppdraget. Evaluering av kartleggingen den blir gjennomført som en digital samling 29. oktober for erfaringsutveksling og evaluering. Og I forkant så vil det bli sendt ut et evalueringsskjema, og vi forventer at omfanget av den blir litt mindre sammenlignet med tidligere år. Spørsmål I løpet av sesongen kan sendes til min kartleggings-e-posten eller stilles I Facebook-gruppa Naturtype kartlegging 2021, som blir opprettet før oppstart av kartlegging. Så her kan Miljødirektoratet, Artsdatabanken og andre kartleggere svare på spørsmål. Og den dialogen her blir offentliggjort I etterkant. I perioden 5. juli til 8. august så blir ikke faglige spørsmål besvart. Og det vil også være noe redusert kapasitet til å svare på tekniske spørsmål. Neste webinar I den serien her kommer 21. april og handler om tekniske verktøy for kartlegging etter Miljødirektoratets instruks. Siste webinar om bruk av data fra kartlegging har fått et nytt tidspunkt, 17. juni. Og vi har oppdatert informasjon om dette på nettsiden vår. I utlysningen av Miljødirektoratet sine kartleggingsoppdrag, så sto det at kartleggerne må ha sett de obligatoriske webinarene før oppstart av kartleggingen. Men her så blir det gjort et unntak av det siste webinaret, siden det har fått dato. Da går vi over til spørsmål, så da gir jeg ordet videre til Magnus. Takk skal du ha. Jeg ser at vi har fått inn en del spørsmål, og jeg tror skal vi få inn Idun der, ja. Så tror jeg vi skal hoppe rett inn I det. Jeg tror ikke vi rekker å svare på alt I dag heller, dessverre. Så da blir det å sende ut det som ikke besvart på e-post I ettertid.
Jeg tror jeg skal bare hoppe rett I det. Første spørsmål som har kommet inn Tom Hellik Hofton som har sendt. Hvorfor har dere frister så raskt etter feltsesongen? Det et stort problem for mange kartleggere at alt skal skje og leveres før jul. Resultatet blir veldig høyt arbeidstrykk og lite ingenting resten av vinteren. Anbefaler dere å sette fristen til februar-mars året etter. Ja, det kan jeg starte med å svare på. Når det gjelder Miljødirektoratets egne kartleggingsoppdrag, så har vi jo leveringsfrist før jul, og det for at vi skal rekke og kvalitetssikre de leveransene vi får før utbetaling av kartleggingsoppdragene skjer, og det må da skje før årsskiftet. Og når det gjelder sånn kartleggingsoppdrag generelt, så var jo som Solveig inne på, så det jo litt, det jo mulig for andre oppdragsgivere å sette en senere frist I januar for ferdigstilling av data. Men vi har jo en sånn digital kartlegging og dataflyt, som gjør at også kartleggingsverktøy må tilgjengeliggjøres for en ny sesong. Så det gjør at vi har behov for å få kvalitetssikret og publisert dataene, sånn at det klart I rundt I februar. Da. Så derfor så har vi ikke mulighet til å sette en så sen leveringsfrist. Men vi tar det med oss som et innspill. Men per nå så det de fristene som gjelder fremover. Ok, da tar jeg bort det spørsmålet ettersom det besvart. Geir Gårder spør, habitatspesifikke arter skal ikke brukes som grunnlag for å utfigurere naturtypen. Kan utsagnet utdypes? Ja, det som mentes med det jo at det jo den NIN-definisjonen til naturtypen som oppgitt I en egen tabell, som da ofte består av NIN-kartleggingsenheter og variabler, at det den som skal danne utgangspunkt for å utfigure naturtypen. Og så brukes jo de habitatspesifikke artene I vurdering av naturmangfold for de naturtypene hvor det oppgitt. Solfrid Helene Langmo spør, det flott om dere sier noe om hvorfor gammel boreal løvskog på fattig mark, blåbær og bærlyngmark, for eksempel gamle ospeholt, som dere fikk innspill om I fjor, ikke inkludert I årets instruks. Når for eksempel helt identisk skog I svak lågurtskog inkludert. Ja, når det gjelder naturtyper som vi fikk innspill om I fjor, og som ble vurdert av eksperter I fjor, så ikke de ekspertvurdert på nytt I år. Så da viser vi til de vurderingene som ble gjort I fjor, og som vi også eventuelt kan sende ut I tillegg til de vurderingene fra I fjor, og da må jeg nesten se litt nærmere på den spesifikke typen, men for en del av de vurderingene I fjor, så det jo mulighet for at vi vil se på det på nytt da, ved en eventuelt senere revidering av instruksen. Men til de naturtypene som ble vurdert I fjor, så viser vi til de vurderingene som ble sendt ut I fjor. Mm. Tom Hellik Hofton spør, jeg mener det en faglig feilvurdering å nedgradere døvvedkvalitet som det nevnes. Dette burde gjøres motsatt vei. Døvvedmengde styrer grunnverdien for parametren, og hvis det I tillegg stor spredning på nedbrytningsstadier, så trekkes døvvedkvalitet opp. Ja, det jo da eksperter som blitt brukt og har utarbeidet de metodene for å vurdere lokalitetskvalitet for de enkelte naturtypene. Men når det gjelder innspill og erfaringer som dere kartleggere har da knyttet til spesifikke variabler og bruk av dem, så tar vi gjerne imot innspill om det til en eventuelt senere revidering av instruksen. Ok, Rein Mitteng spør, dette anses å være regnskog, tidligere systematisk blitt kartlagt av MDIR. Denne utfordringen
blitt vurdert innlemmet I Boreal regnskog med tilgjengelig begrunnelse av ekspertkomiteen? Ja, de vurderingene som gjort knyttet til den nye naturtypen som inkludert I instruksen, altså Boreal regnskog uten barrtredominans, så det tilgjengelig I det dokumentet som vi vil sende ut, altså de vurderingene som vi har gjort som danner grunnlag for den naturtypen, og også de tilbakemeldingene som ekspertene har kommet med, da, og som da konklusjonen ble en egen naturtype for det. Så da tror jeg viser til den dokumentasjonen som kommer der, og så må dere gjerne sende oss spørsmål hvis dere har det til konkrete vurderinger senere. Geir Gårder har en kort kommentar her. Buktporlav ingen regnskogsart. Dette bør rettes opp, skriver han. Da kan vi notere det som et innspill til den konkrete arten der, ja. Det da igjen eksperter som har bidratt I de artene da, som inngår. Mm. Takk for det innspillet, og der kom det plutselig opp en på toppen her. Tom Hellik Hofton skriver Fosseskoger også definert og anerkjent internasjonalt som en fullt ut respektabel regnskogsutforming. Se blant annet den hittil mest omfattende sammenstillingen om temperert og boreal regnskog internasjonalt. De La Sala et al. Jeg husker ikke om det rette tidspunkt. Årstallene. Ja, den må jeg nesten se litt på hvordan det vurdert tidligere, altså knyttet til den konkrete referansen som Tom viser til her, så den tror jeg vi bare tar med oss videre. Mm-hmm. Solfrid Helene Lien Langmo, kan dere si litt om bruken av og kartleggingen av den overordnede naturtypen kalk- og lågurt furuskog? Den jo bare definert ut fra dominans av bartrær, slik at den, slik jeg leser definisjonen, kan bestå av ren granskog. Det ikke ulogisk at tørkeutsatt granskog heter noe med furuskog? Ja, da vi jo litt tilbake til det som Solveig nevnte om navn på naturtyper, at det ikke alltid helt logisk. Og når det gjelder akkurat den naturtypen, så vel det en vurderingsenhet fra rødlista for naturtyper, som Solfrid riktig sier at det definert med dominans av bartrær, og da har vi tatt det navnet som vurderingsenheten på rødlista heter. Da. Og det gjelder generelt for alle de naturtypene I instruksen, som også vurderingsenheter I rødlista for naturtyper, så det de navnene som brukt I kartleggingsinstruksen. Da ser vi nærme oss raskt slutten her. Jeg tror vi rekker akkurat to siste spørsmål før vi må gi oss I dag. Per Årestad spør, den digitale samlingen 10.–11. juni også åpen for kartleggere som skal kartlegge for andre aktører enn miljødirektoratet? Som for eksempel Gråvalteren, kommuner og KU og så videre. Ja, det den. Den åpen for nøkkelpersoner som skal kartlegge I kartleggingsoppdrag med Miljødirektoratets instruks, uavhengig av hvem som oppdragsgiver for det. Men så det sånn at vi fordeler plasser sånn at vi prioriterer en kartlegger fra hvert oppdrag først, og så deretter så fordeler vi plasser avhengig av størrelse. Da. Så det kan være at noen ikke får plass, men den åpen også for andre enn Miljødirektoratets oppdrag. Da ser jeg at det plutselig ble en sterk kamp om å få det siste spørsmålet inn her. Vi kan eventuelt prøve å få presset inn de to øverste her nå. I måte plutselig var en del interesse rundt igjen. Det så om fosseskog og døve. Dette svært omfattende diskutert I norsk og internasjonalt fagmiljø I mange år. Det virker som dere ikke helt har oversikt over hva fagmiljøet de siste 20-30 årene har jobbet med, sier Tom Hellik på Hofton. Kan jo komme en rask kommentar til den.
Jeg tror jeg skal spare det, men jeg kan jo si at alle de innspillene vi får om sånne konkrete naturtyper, det jo da tatt videre til eksperter på de ulike hovedøkosystemene, som da har også gjort vurderinger av det, både da før instruksen I år, men også de tidligere årene da. Og så da det siste spørsmålet, nå går klokka 11, så vi tar med den helt på tampen. Magne Bjerga spør, det krav til godkjenning I Miljødirektoratet av alle naturtypekartlegginger, også kartlegginger som ikke skjer I regi av miljøforvaltningen, det offentlige? All kartlegging som gjøres med vår kartleggingsinstruks og vårt kartleggingsverktøy NINN-app, det både krav til kartleggingen som vi stiller, altså krav til kompetanse hos kartleggere for eksempel, og det også en godkjenning av den dataleveransen som gjøres sentralt av oss I Miljødirektoratet, en da teknisk kvalitetssikring av data. Så det en rekke sånne krav som gjelder kartleggingsoppdrag uavhengig av hvem som er oppdragsgiver. Og vi har en digital veileder på nettsidene våre som heter Bestille kartlegging av naturtyper på land, og der finner man mer informasjon om de kravene da, og hvem som kan bestille kartlegging. Ok, da vi akkurat ett minutt på overtid, så da tror jeg vi skal takke for oss I dag. Bare nevne litt raskt at vi har kopieret, og at vi tar vare på alt av spørsmål og innspill som kommer inn, så at vi tar med oss det videre, og spørsmål som ikke har blitt besvart, dem skal vi prøve å få sendt ut I ettertid, ikke sant, Idun? Ellers så, hvis ikke dere to har noe mer å feite nå, så... kan jeg minne om den e-postadressen som står oppe på skjermen på siden her nå. Ellers så ses vi til neste webinar I serien. Det var... Tekniske kartleggingsverktøy, ja, om en uke. Tusen takk. Og takk for I dag. Vi ses neste gang. Ha det bra. Takk for I dag. Ha det.